Ja, det är gott att kunna vara här. En affär. Det är gott att söka till att möta i kväll. Det är fantastiskt att kunna tillbe Gud. Det är fantastiskt att kunna komma samman och en slik och sted och lyfta navn Herrans. Han är värdig och är lovsång. Han är värdig och är liv. Han gav sig självan så att vi kunde leva i frälse. Det är så roligt. Det är fantastiskt att och to vi nu kunde leva fri från synd, fri från ödlen tog, kärliga här i hemmen. Det är ett navn som gör det att detta är möjligt. Och det var Jesus Kristus. Jesus Kristus har gjort det att jag kan stanna här i kväll. Jesus Kristus, han löste mitt liv. Han friade mig. Och han tog mig ur döden. Och han säckte mig av kläkten. Och nu lever jag ett nytt liv. Nu är jag ändurfötter. Nu kallar Gud mig hatsara bad. Tog är två av er vid blåa lapsens. Tog att nu ser jag där jag ser mig få män. Navn Kristusar tid, blå Kristusar, värsta krossen, ger det att vi kunde tillbe, att vi kunde lyfta våra händer i kvällt. Navn Kristusar tid. Nu, jag har hugsa om hva jeg skal ta oss kveld, så nedigt jeg hugsa om det som skal ta oss kveld. Og jeg kjente at anden vil ta seg med om at ta seg om kraft, holde andans. Jeg ta seg om de goddomlige kraftene som bor i krossen. Og hva er den kraften? Jo, den kraften er holde anden. Det er holde anden som gjør liv. Det er holde anden som kommer inn i en menneske og fører til av nødt. Vi blå noen, her nu har jeg anden ergångt inn i livens tryggvand. Og da vi var endefødt, hva hender det? Jo, har jeg anden til bostad og i andre okkara anden som er deier, være levande. Det er ikke troligt. Jeg vet som var deg, andaliga seg, er nu levande for gode. Og hva er verst til å være levande for gode? Jo, det er mest til at vi tar samband med Gud. Aren hadde vi ikke samband med Gud, men nu har vi finnet samband at vi Gud. Vi holder andan. Vi holder andan. Det er han tids bostad. Jøkken verste krossen kan nu holde anden komme inn i okkar liv og få okkar nødgen. Utroligt. Nu, i halte tog en verre vist, så snakk vi okkar andan i livet, så forsømmer vi nettopp den tredje personen i goddommen. Holde anden. Hvor er holde anden? Vars du hvor holde anden er? Jo, holde anden, han er god. Han er god selv. Holde anden, han bor i tær. Vars du er til at ikke er minne en treninger av gode bor i tær. Som du sitter her, som tryggvande. Jeg har hukset om meg det. Det er fyllt mot sinn nu til søgnas og tøyna, faktisk nægra manar. Og det viser ofta han så at ta god røyner efter å fortelle omkring næga, så ser man det atlas igjen. Alla de bøkene som jeg tykker i håndene og i søgnas tøyna og lyser, har nettopp handlet om hekta. Versk holde andans og jokken. Og det er ikke bare til en sjåfølge at jeg har kommet rett med sånne bøker nå søgnast. Det tror jeg at jeg vet at Gud, han røyner av vise meg annet. Og han hever vel åpenbæra nægge firmer. Åpenbæra versk andans og i livet hins tryggvand. Og det er det som vi får ta oss om i kvöld. Vi får kvøyla mest av versk andans og i livet hins tryggvand. Nå, anden, han er virka alltid. Han er virka Aren krossen. Han virka i Mian Kristus var her av folk. Han virka i Løyve Kristus.
han hjelpte Kristus at genge tjøkkenen dejan som han fører tjøkkenen. Og nå viskar han i løyven okkar. Men hele anden han som pojkar av Kristus. Hele anden, hvis vi tager til punktet først. Hvis vi tager gamla testamentet, så leser vi om 330 profetier om Jesus Kristus. Men profeterare som levde flere tusen år Kristus om just det så får jag föra fram till Kristus gikk her folk. 330 profetier gick ju upp där Kristus levde av jörn. Tusen år Jesus levde så var med som är David. David konger, vi känner han väl. Och vi läser i salmen och nøker av profetien som han profeterar om Jesus. Och nu fer han grønliga och säger vad Jesus säger av krossen i salmen. Han säger, god moin, kvart du färn fram. Och han tåsar om händelserna som för fram av Golgata kross. Och för gjorde att David kunde skriva sig i årene. Vad inspirerar David att skriva sig i årene? Det var Hellig Anden. Hellig Anden inspirerar. Hvor inspirerar Isaias att skriva faktiskt ett rätt evangelium? Jo, det var Hellig Anden. Hvor var han som lødde Israels folk ut i øyemørsene? Hvor var han som elskudgen? Og hva var skudget av det det var Hellig Anden som lødde folk Israels. Hellig Anden a suttja alla veien gjøgne skriftene. Hellig Anden, han pojkar av Kristus. Nå, da Jesus fører til himmels, han var gjøgne dejan og opprøsene, så sier han her, vi lär så när han säger det faktiskt är det vi lär så när. Så säger han här i Johannes 16, 6-8. Då är säger till sannlagan, det är inte tycker det gagn att är färre borster. Då färre inte borster kommer talsmären inte till tyckare, men färre borster skall är sända till han och ta i hand kommer ska han samföra hemmen om synd, rättvisa och dom. Jesus fyra lär så när här. Arn, han säger dig och han säger uppdörs och han säger himmelfär. Han säger att det är tycker till gagn att det är färre borster. Så det ska Hellig Anden komma. Och Hellig Anden, han ska samföra hemmen om synd, rättvisa och dom. Och i det är det Hellig Anden som visar människorna krossen. Och i det är det Hellig Anden så samför människor om tar synd. Och det Hellig Anden som visar människorna att en dag så ska vi ha dömer. Ungen av okkon har fäta hette okkon självon vi som tryggvande är. Nej, det var Hellig Anden som uppenbarar detta för okkon. Och det är Hellig Anden som kommer uppenbara människan krossen, uppenbara människan frälsna, uppenbara människan att det är bruk för en god. Det kan göra det samma hur så väl är stand här och pratar inte hur så fin som min i år är, hur så väl pussat det är. Hvis jag inte har kraft hålla andans att för min i år så är det inte värt. Till min i år bröt inte människor. Det kanske bitcher vite, men anden för ångan avgå out. Det einaste maten att människor kunde få antalet föje till vi tar att det pratar inte det som håller anden inspirerar mig att anden för löjve att viska och jag nog med. Håller anden han som visar av Kristus. Det håller anden han som uppenbarar krossen. Det håller anden som ger att människor kommer synda nej. Ofta så är vi tolvtidgen av imskon större andaliga kämpon. Och till finnas i ordan. Till gott vid det. Det skulle vi göra. Det är gott att ha goda andaliga välöjar.
Men ofta så hittar vi så mycket efter personen. Och vi glömmer för att det är som bor i personen. Vi glömmer att fakta är det att det är inte personen som ser otrolig. Nej, det är kraften som är ombord. Och vad är kraften? Hela anden. Och vad är det att han hela anden, han bor ösn ut här. Den anden som bor ut i karlöjare och i så samkomna, han bor ösn ut här. Vad är det att han, Charles Finney, den anden som bor i honom, han bor ösn ut här. Ofta så glömmer vi det. Ofta så huxar vi det om det. Vi huxar, hej är värre som han. Hej är leva som här som person. Hej är leva således. Så hej det är otroligt gott. Och så prövar vi ofta i och själva att leva således. Så prövar vi, okej, nu ska jag för pröva. Nu ska jag för börja att gänga morra möte. Nu får jag börja att läsa Bibeln mer. Nu får jag lyfta händerna hackre i låsangenen. Och jag får också ner knöjen just när jag tillby. Jag lägger inte ut vad det hinder. Nu är det tingene skøyv. Nei, ikke selv når det er skøyv. Men motivet at han for er skøyvt. Jeg skal. Hvordan har vi sagt det her? Jeg skal. Ofte han sier, nå, Malberg rundt mun, kan stå oss kjeltene. Ok, nu skal jeg ta oss kjeltene. Ja, det er rett at jeg skal ta oss kjeltene. Men hvordan husker vi det? Vi skulle ikke huske på handa, vi skulle huske andre Guds virka to i mer. Gjev to mer kraft til å leve et arbeidsliv. Gjev to mer, få to mer et ikke inn i mitt liv å lese skriftene. Få to en hunker i min liv å leve et arbeidsliv. Det likelen tid til at vi kommer av støye som Charles Finney var i. At vi kommer av støye av Renner Bonke. Kvært i lisen tar av livet, jo tar av eimukse for en livande god til seg, og har sagt, jeg kan ikke gjøre to vers tøyt i kjøkken og meg og feir vi andre tøyne. Det er hele anden tid som er kraften at han for livet til øtlån støren Guds mannen. Og skal fortelle deg om ære hemmelighet. Det var hele anden som gjør det at Kristus kunne virke ved kraft. Lægger mest til Kristus, man hører ikke om at Kristus er næga under, eller gjør taler for folk noen. Aren, han ble døpter av Johannes, og doan deler Iran, doan som er hele anden. Attana hele anden kom i hans liv. Ta ber jeg Jesus og i sinne tjeneste for mennesker. Er det vi? Hele anden er kommet inn i okkar liv, som vi har sagt. Og vi leser i Esbrevnen 8:13-14. Og i hånden har vi også tid ta et hørt i årshandlagans evangelium om frelse tykkere. Ja, og i hånden har vi også tid ta at vi har kommet til sykk, finnes til innsiktlig hele anden som lover vi er. Han som er panteren om arv okkara, at oknar folk hansara skal være endeslåst dård hansara til prøys. Det er fantastisk at vi har finnkjent han her panten, hessa sikkerhøydene, hessa vissene, at vi skulle komme inn i himmelen. Og han er han som vittnar og i okkon at vi er bødden Guds, dette leser vi til Rombraunen. Han vittnar okkon, han sier vi okkon, okkar anda, og okkar ande, han soffer det ut at vi er bødden Guds. Det er hele anden som gjør okkon til vissna. Det er hele anden som gjør at du er strikker ut under frelse, da han teker bostad som panter. Nå er dette det eneste som anden gjør? Nei, det har vi sagt oss nå. I Johannes 14:6 leser vi men talsmæren, hele anden som færre skal sende navnemunnen, skal lære til om alt og minne til om alt som jeg har sagt til om. Og så i Johannes 16:13 leser vi men det er han,
ande sannløygas kommer, skal han løya tikkun i alla sannløygan. Du han skal ikke tala seg sjálvun. Nei, det som han høyrer skal han tala, og det som komma skal, for han er kunngjert tikkun. Han skal dørmeda med, og han skal tega av munnen og kunngjert tikkun. Alt som færgen hever er mot, tog sier at han skal tega av munnen og kunngjert tikkun. Hålla anden tid. Han er sender som hjelper til okkon. Hålla anden er sender til å hjelpe okkon utjøknen okkar andre liv. Han er ikke bare pantren og vissan at vi skulle komme inn i himmelen. Nei, han er øysen okkar veløyer. Han skal lære okkon, han skal løye okkon inn i sannløyken. Kjenner du sannløyken? Kjenner du Gud? Hele anden ønsker at du skal komme og kjenne Gud. Hele anden ønsker at åpenbære der lønderdømmer Guds. Og det er bare hele anden som kan gjøre dette. Det er bare hele anden som kan åpenbære og gjøre skriftene levende. Og det er just å gjøre skriftene at hele anden visker dit. Det er just å gjøre skriftene at hele anden lærer oss. Og gjøkken hekta året lærer hele anden oss hvordan vi skulle leve. Hvordan vi skulle oppføre oss her i heimen. Det er viktig at vi bruker tøy i hesten årene. Det er viktig at vi leta hele anden og andan gjør året levende. Tog det områdende at vi lever i årene og kvønte. Ikke vi at komme og kjenne god bedre. Ikke vi at komme og leve et øvelse i antallet liv. Så det viktig at vi lever i årene. Så at vi lever i årene så kan holde andre gjøre året levende og åpenbære oss kraftgods. Han kan åpenbære hva du er smenter til som baden gods. Hvis du kjøper en maskine, du ikke aner ikke for hvordan virker, hvordan lærer du det at du skal virke? Hvordan finner du det til? Du bruker manualen. Sjålande gjør det at du leser en A på handamaten her, jeg tror ikke handaknoppen, knapp ja, så du at arbeide ved som maskinen, du doer brukerne, du først aker av den. Det er det samme vi årene, at det var ikke mynt, til året nekst større enn noen maskiner, halleluja. Året er manualet fyrir hikka domliga liv. Og tjøkken året lærer vi å leve et rett liv. Tjøkken året lærer vi å leve et øvelse liv. Og tjøkken året får vi trygg, får vi alet av god. Og tjøkken året. Nå, det ser områdende at det har andre som gjør året levende. At de tingene henger sammen. Hvis vi ikke leser året og til hele anden som taler tjøkken noe, så kan året tidsjes ekvelig tungt og tømt. Men hele anden er den som gjør året levende. Og det er hele anden som gjør at året kan virke og brøyte okkar liv. Året er råskap andans til at gjøre oss klar til tjeneste for Kristi. Anden brukar året til at gjøre oss til andalige kruksmenn. Det er akkurat som a bootcamp arman for kruks. Det er blir vant i årene. Hvis vi leser året, så blir det vant at vi blir til strusmenn. Hvor vi lærer oss å lyfte gods. Vi sutter hvordan god virker av døvnen i gamla testamentet. Og såleis brøyter hele anden okkara liv i tjøkken år. Og såleis som det er hele anden i tjøkken år som brøyter okkara liv, såleis er det også året som gjør at mennesker blir samført om tåra synd. For jo, i Rombraun tog ikke seg til å lese av det, så kommer tryggvene som prætika ver, og det som prætika ver kommer vi året
Kristus er. Trykven kommer at du som prætika ver, og det som prætik ver er årgods. Hålle anden brukar året som råskap, evangelium, til bådskapen som fer ut i okra munn. Tog er det også områdende at vi som tryggvande er vi doa året og vi prætika år. Så tar vi prætika året for mennesken, tar vi tar liv sett i fralse, tar vi tar liv brøkt. Jeg opplever det. Jeg opplever at mennesker har vært djupt nysynt. Og så det har hørt året, så tar liv brøkt. Brøkt. Jeg kjenner en av frasøkt. Det var en som har en ekstra nye tur. Han stod seg inn i trutja men han har haft den nye turen lunch, manavis. Og han satt inn i en rom i trutja timer. Og inn i sin rom har vært feltvis, nokst feltvis, og en biblia. Og han sette seg ved sin biblia, og han les fra Matteus evangelium, og han enda i 6 noksas ut i Lukas. Så han sitter rett i lunch og lys. Han leser et ut i åkt. Han kom ut i rummen, det var også hent for ham. I omtreist av hvordan han var brukt. Han var slett ikke, han var ferdig knapplig, han var ferdig en ursen i represjon, og han var kommet til så selvsagt. Og vi spurte han, hva er det du gjørst? Så fortalte han, jo, jeg får inn her og les Bibelen. Jeg les om årgods, jeg les om Liv Kristus her, jeg les om hva han gjør til krossen, hva han offrer. Og han ble fullständiga brukt. Hålla anden brukt i året, hålla anden tala i djögnen han. Djögnen år till han. Och han sa liv är brukt. Mitt liv blev brukt då jag onkel pratka i årgods. Då är det otroliga områdande att vi känna året, att vi vita och känna sig krafterna som hålla anden brukar att bröta människor vid. A. Torrey sier såleis at lykjelen til et effektivt andalliv at kjenne kraft andans og gjøkken året. Og lykjelen til en effektiv kristna tjenas at bruke året vi kraft andans. Har det anden brukar året og gjør det og på henda maten gjør han at vi kommer liva og et effektivt andalligt liv. Og hvis vi vil ha en effektiv tjeneste, så må vi bruke året ved kraft og i andans. Og til det som vi skulle være komme og løse til nær kveld. Hvordan leser vi om i skriftene om kraft og i andans? Hvordan kan kraft og i andans brøyte mot liv? Hva er det at hele anden kan brøyte til liv i kveld? Sitter du ved en trobløyga og tog en liv i kveld? Løyer du at depresjon? Er du bunden av en av hver sint? Så jeg forteller deg at holde anden ikke å sette til og frelse frest trobløyga i kveld. Hever du psykisk sær, så ikke god er grua til en psykisk sær. Vi holder andans kraft. Hvis du hever trobløyga at du ikke hever godt sjålsbøylet, så ikke har jeg anden ved sin kraft at enda noe til og gjøre så at du får det godt sjålsbøylet. Hvis du at du Guds egen, så er du en skatter, så er du en dyrgriper. Han hikker etter det og han ser det som en perl. Og han vil give alt opp for at noe til. Han har selv alt. For nå er tøyt liv. I hans egen er to en perla. Du er en dyre skatt. Husk at det Kristus, han offrer sitt liv. For nå er okken. For nå er det. Hei, to er den øyneste personer i heimen, sier han øyne giver sitt liv. Du så større i hans kærlighet til okken. Hva er det alles ned? Tror du er sånn? Nu, hvordan visker hele anden i akkurat liv?
Lad oss færa til Titus 3:5. Tui eisne vid vi øyna for skila leis, euløyen, vilfærande, træler under mongon, imenskru gyrntun og lystun, vi levde i ønskapet og øvend, vi var heta og hoa hverst anna. Men ta i gøska gods, frelsar okkar, og kærleik hansar til menneskene vi var oppenbæra, frelstjan okkon, ikkje for rattusverk, og vi vet det gjørs, men etter miskudsøynen, vi bæg i endeføringar og endenudjanar, og i det høyla andan. Vi var darar, vi var tapt, vi var spilt. Men Kristus gav sitt liv for å nå okkon, for å brøyte okkar liv. Og han er givet okkon høyla i andan, så vi leser her i vers 5. Etter miskudsøyne vi ber i endeføringar og endenudjanar og i høyla i andan. God hever endefødt okkon, og han ikke at enda noe til okkara sin. Han ikke at vi skulle hukse øvelse. Han ikke at vi skulle tåse øvelse. Og øynas maten vi kunne komme og gjøre til kjøkken og holde i andan. Det er holde i andan som fører etter okkara løyve. Det er holde mer fyllt vi være av i andan. Mer kommer vi at leva som Jesus, at tåsa som Jesus, at elska som Jesus, og hata det som Jesus hata. Det er fantastisk hvordan mennesker er våren brøkt, til de har møtt til noen livande gode, til de har opplevd kraft andans ut av livet. Mennesker som har vært lekt ut, mennesker som har vært bundet av stoffen og øren, er vi også nå våren løst til det å oppleve kraft hele andans, til å oppleve kraft endeføringer, kraft endenudjunnar og uttale sinne. Og man ser det etter, og man ser bare en brøkten person. Jeg minnes en som ble frelster, og han kom så etter skolen, så fortalte han meg at kjettene i skolen, der spurte han, hvor hikker du så løs som du hikker nå? Hvor tåser du så løs? Bare nærværen som er rundt om det, du har sprøkter. Hva er det hendt? Vi tar noen løyve. Så sier jeg vet ikke, jeg ble frelst, sier han. Og så kunne jeg fortelle personen at det er nettopp det. Det tog at jeg hukte så løs, at jeg opplevde det som en annan person. Nettopp tog han var vår frelster. Han var føtter av nødjon. Han var enderføtter. Og han sa, lystøyler var brøkter. Og han finner en lystøyl som var som Kristus er. Han var milder som Kristus. Han kanskje Jack som Kristus. Han tar seg som Kristus. Og han elsker seg som Kristus. Og de følte bare noe nytt i hans liv. Hette er holde anden tid. Hette er versk holde andans. Og i her som personen. Og jeg minnes sjølver det som jeg opplevde da jeg kom til omvending. Den frieren som kom inn i mitt liv. Den gleden som kom inn i mitt liv. Hvor gammel er gleden? Hvor gammel er frien? Jo, holde anden. Holde anden er han som gjever okken enda frien. Holde anden er han som gjever okken troarvis. Så gjør det hvordan jeg holde anden fytler. Hvordan jeg holde anden viskar og løyve strykvante. Og ofte så glemmer vi at holde anden er i okken. Og tid til oss nye anden som sier, som skaper et nøgseme i okkar liv. Så hele anden. Hele anden gjør som vi får fri. Og i Johannes 4:4 så leser vi at med tann og i drekker av vattnen og i djevjon skal ikke tysta og i atler av. Nei, vattnet og i djevjonen skal være honom og i honom kjelte av vattnet som springer opp til evet liv.
Jesus tar sig i vatten och Jesus bråten. Alltså, det är mynte på hela andan tid. Tar vi komma till att få hela andan, tar vi låt oss fylla av hela andan, så kommer vi inte att tysta långt. Hela andan släcker och tosta. Han ger som att öll den troende som bor i okra sal vil mäkta. Han föjer och vi fri. Han föjer och vi glädje. Det kommer så fantastiskt nøkt seg inn i livet. Du nøkter vid ditt liv? Du glad for å leve? Jeg skal si at jeg er utrolig vel nøkter vid mitt liv. Jeg har en sånn glede i mitt liv. Jeg takker hver dag god og fire til livet som han givet meg. At jeg fikk en mulighet å leve. At jeg fikk en mulighet å være til. Og så best av øtlån så er han åpenbæret med Kristus og er vår endeføtter. Og nå vet jeg at jeg har et evigt liv. Hever du dette nøksem i din liv. Hever du denne frien. Hever du disse gledene. Om du ikke hever det, så er det tog du har bruk for å være fyllt ved andre. Så er det tog du har bruk for at andre tenker i ditt liv og slipper å styre til ditt liv og slipper å fylle til ditt liv. Og samkommer har bruk for å være fyllt av hele andre. Vi kunne ha fantastiska, flotta musikk som jammer godt, som er i takt, som enda hever en utrolig perfekthet i seg. Og som da man sier at det ljøa er godt. Men ikke at det er nægge. Brøyde til mennesker liv? Nei. Hvis låsangeren ikke fyllt til menneskene som spiller oppe, ikke fyllt av hele andan, så er det tomme tøvner som de spiller ut. Min tala må ikke være fyllt av hele andan. Og at tjenester i samkomne må være fyllt av hele andan. Så er det ikke fyllt av hele andan som nytter det ikke. Og at andalige liv må være preke av at vi er fyllt ved andre gods. Så er verre visker vi så nekk vi holder noen. Så er verre så sutter vi nekk for nekk holdslig versk og samkommende det. Vi tar alt rett. Vi tar møtene da det skulle være. Vi tar akkurat bønnermøte. Vi tar cellegrupper. Vi tar ungdomsmøte. Og vi tar sunnekveldsmøte eller sunnemorgskveldsmøte. Brevbrøting. Vi tar alt. Alt ser så godt ut da. Fasaden, hun er så øye, røyn og gau. Og det var just det. Så samkom han. Og i så sier hun var perfekt. Jeg er ikke etter. Det hørte i alt. Det hørte møtene. Det evangeliserer jeg ikke. Derfor er det ut av gøtene og den i midten. Men tid. Hva sier han her? Men jeg har det møtet her. At du er ferdig fra en første kærlighet av tøynen. Huksa til om hver du er fattelig fra og vind vi og gjør så med verk som aver. Annars kommer jeg til og jeg skal flytte just av seg at inn ur steg i hans herre om du venter ikke vi. Her er alt perfekt. Det hørte så flott av samkommet. Det hørte så øyelig gode løyer. Men det var vidtjen fra kærløkene. Og hva er kærløkene? Til avvøks andans. Så man kan si at hele anden slapp ikke virke i samkommende mål. Hikk et andalig støvende i førjene det. Hikk et samkommende i førjene det. Hver er hele anden?
Kvui vera så få mennesker født av nødgen okkara landet. Kvui lever okkara land som det gjør. Kvui okkara land av ve i måte av lydjast Danmark til dømes. Kvui det varne som nekver at de istar i okkara landet. Og enta vita mennesker i fyrjen om evangeliet. Det så gale blev nu. Det är samkomman. Blev så samkomman i Efesus. Håller anden färske plås av virka och okkara löven. Håller anden färske rom. Tog hjärta att samkomna är dig. Tog hjärta att människor inte vara frälst. Tog jag vet inte fyllt av levande anda Guds. Ta vet inte fyllt av anda Guds. Så blir krossen inte uppenbarad. Så vara människor inte brott. Så vara inte människor sett frihet. Vi tar bruk för det. Jag vill ha fyllt vid anda Guds. Och vi tar det alltid. Ofta vi karismatiker. Vi talar till att vi finner tungetalna. Så vi finner slag. Så här vi finner tvåst. Dobbellopp eller att det här. Men glöm att vi skulle dagliga leda dem fylla hela andan. Vi skulle dagliga fylla och i hela andan. Vi skulle kvända där vi vakna leda dem fylla av hela andan. Så gör vi det inte till så kommer vi att ta den upp. Vi tar bruk för det. Kvända han ögnas det. Det det som vi läser i Jesus brann. 30 stycken inte drucken av vojne tog i spytling. Nei, lät det kun fylla av andan och att det är en avhållande fytling. Att det är en önkens fytling. Vi tar bruk för att vara fyllt vid hålla andan. Vi tar bruk för att få mer av hålla andan. Och kan märka det? Jo, han märka det. Han får styr i åkra löven. Han får kläppa tag iver öker i åkra löven. Hålla andan ytterst. Jag får mer rum och ta in löv. Hur så fjärra mer rum och ta in löv? Jo, vi har till läcker till löv ner. Vi tar att du rönsar ta unda ut ur tøyne liv. Ta som dolka det. Og hva ta som dolka det? Det holdt. Nå, vi lever ikke langer i holden som tryggvant. Men holdet framveis og i okkom. Det framveis vist til okkom. Det spøker til tøyer. Minne ikke som ofte ikke mer. Vi tar öll okkar trobløkar a berjas vi. Vi tar öll okkar vøykløkar, onker ildsyndur, onker du ikke bruker pengar. Så er det konfask. Ok, det passer. Som har problem med pornografi. Som har problem med baktala. Trobløkaren er imenskir. Men det er en vever ut ur akkurat trobløkene. Og det er ikke vi at jeg skal lette det av, når det er vi at jeg sier, holde ante, hjelp to mer, holde ante, bjerke to mer ut til disse støvn. Holde ante, jeg bidder om å vinne i rettest i min liv. Holde ante, jeg bidder om at røsse det ut i min liv. Og da vi gjør dette, så får han ergångt inn i akkurat liv. Han får ergångt att ta etter bostur i okkar liv. Og samstånd som han teker etter bostur i hans liv, så har jeg bruk for oss å si, Lente, fyll to med. Fyll to med. Så at jeg kan leva et effektivt liv, antallet liv, så kan jeg leva et antallet liv i sikre, så at mennesker være ombrød, som tar et tåse, så prater ikke året, så prater ikke Kristus. Amen. Vi tar bruk for det. For jeg holder andan. Og jeg kan ha liv. Og det holder andan til han bjør oss et liv i frelse. Og hva er det å leve et liv i frelse? Jo, det er at jeg kan si nei til synd. Til å leve i frelse.
Till så nek människor där som haltar till att kunna leva i antal frälse mer än man kan göra som man vill. Alltså till skilja på tammadan att jag kan gott göra liv i synd till att jag lever i frälse. Nej, har vi fria med. Nej, inte första. Hon gör det så att det inte pjövs långt att inte att anse efter synden och sånt. Nej, hon är så stor. Det är inte det som är ett antal frälse. Och ett antal frälse är att kunna säga nej till synd. Jag kunna säga nej att baktala. Jag säger nej att vara strukturer i byen. Jag säger nej till att spittla sådana tøy framför en showarp 4-5 timmar om dagen eller framför en internet. Är det synd att det är showarp, bro? Nej, det är inte synd att det är showarp. Men huxa där tøyerna som du spittlar ofta en borster och hittar showarp. Huxa där tøyerna som du ofta en spittlar borster via sitta och surfa interneten och faktiskt läsa om åtje. Läs om en grova stein i Afrika som är stäger 20 år och nu har det flottan. Ofta fyller vi och när vi tänker som inte poäng här. Jag vet här är inte poäng men så ofta är det ofta så tommer ofta tröjen som vi fyller och vi. Vi täntra utvarpe. Vi tar om krutch, vi tar nej och lentjöt. Vi läser portalarna, vi läser om nej och lentjöt. Färden att de danska portalarna tar fotler vi öllon silas öllon vemmelig och tinkon. Det är inte ena stegen att det inte är reklam och nacknar damer eller och så vi dejtas och whatever. Tomtink. Och detta fyller vi och liv och så säger jag lever frälse så kan det gå fylla med sån tänker någon. Nej, jag lever frälse jag kunde säga nej till dessa tensioner. Det är liv och antal i en frälse. Det är att leva ett ombrott liv. Att jag säger nej till synd och ja till Kristus. I Rombraunen 8:2 läser vi till lovlöses anta hever Kristus och Jesus lös med från lovsyndarens och dejans. Det håller anden som hever vi blev också så finns ägon mot liv att lösa mer från synden så att jag nu kan säga nej till synd och säga ja till Gud. Jag märker inte i mig själv. Jag märker inte i min egen styrka. Aldrig. Det är det religion som säger att jag ska hatta och jag ska hit. Det är det religion som säger att jag ska surfa internet någon, att jag ska inte showa. Jag är motsägande, jag vet det. Som säger att jag ska läsa Bibeln, jag ska. Ta viskar vi till hållt någon. Nej, det som vi skulle få in i våra liv till att hålla anden släppa få ett inte att hålla anden släppa få ett en troan i våra liv så vi då har en troan att leva ett arbetsliv så att en troan att läsa Guds ord. Jag vill en troan att komma in i dessa samkomna. Jag vill en troan efter att leva ett liv i bön. Så tar vi var fyllt vi hela andan så kunde vi inte låta vara att läsa ord. Vi kunde inte låta vara. Jag gläder mig det. Och det här arbetslivet. Jag får bruka tog samma vi god i det. Kan man för god fortälja mer i åren och så någon där? Kan man för uppenbara i min liv? Man är inte för kanske uppenbara och som är skrift i min liv så att det kan få mer än så här fyllning. Snett också. Men så är det andra liv. Man får en sån troan. Och det är som Paulus så säger i Korintbranden att Karl och Jesus tvingar mig. Han tvingar mig att leva ett arbetsliv. Jag upplever i levande god. Hur kan ni anna än att leva ett arbetsliv, ett ombrott liv, ett spännande liv? Ofta ger vi ta andliga liv så kärligt. Det kanske att jag vill ta uppfatta en kärliga religion som säger att jag skall istället för att fäder att det håller anden som skall. Kristus är ju just han som ska göras till krossen och nu kan hålla anden viska och göra liven att få en loxel och göra livet få en troan att skapa ett nytt ända nya liv. Och det ända nya liv det är inte troblöjt att inte bruka tog att hitta själv. Kan bruka ofta att drepa tøyna. Och så säger jag tryggvan människa ofta i tjeim. Du kan inte tjea det som tryggvande. Det är inte bara till. Så är du för upplöjt och uppfyllt av året gods. Så är vi för löjt och uppfyllt av tøy goddomliga. Och en tryggvande, han har inte kunnat tjea sig. Till människor jag ber för som jag vet till helvete så säger vi att vi tjea. Come on alltså. Ha? Hvordan tablet er det?
Vi tar en skatt her som fotler av landardomen, og så sier mennesker, jeg kommer som jeg. Så derfor jeg løyder seg i året, og sier, God, fyll du med. Tåsa vi med. Rør vi mot liv. Bruka mot liv. Det fantastiske skatter, våre Guds. Det fantastiske landardomar, våre Guds. Jeg kan bruka tøymar i året Guds. Jeg var ikke alt. Ta jeg fær ned i året. Kæven er ute og sier, har jeg andre løyt med, vis meg av landardomar. Lær meg om armen var det, så tog en rådgjende sted. Tog hele anden, han slipper gjøre året livet. Ofte så har jeg det der, jeg skal lese en kapittel, så leser man den kapittel, annars finner jeg pekter vi om. Hvor til man har skøy en holdning. Man har den holdningen at jeg skal gjøre det, du vet det? Jeg må lese Bibelen. Jeg må lese Bibelen. Jeg skal lese Bibelen. Hva er det til viks og si, heldur holde andre. Skapa en troende med en løyve å lese år Guds. Skapa en langsel med en løyve. Og til at han langselen slipper å få oss frem til en løyve, skal låda for at år Guds, det kommer ikke å være åndesamt å lese. Det blir sera spennende. Det blir fantastisk. Holde anden han som løyer oss til å være litt andalet liv. Det er anden som gjør at vi kommer å leve til enderfødda liv. Det er anden som gjør at vi mekna av vinna av synden i okra liv. Det er hele anden dit. Vi leser i Rambraunen, hvis vi tenker bare 8-9 først. Det er ikke holdt, men i andan. Så satt som andre Guds bor i tikkun, og tann, og ikke gjør andre kristser, har jo ikke honom til. Og så leser vi i vers 12-13, så standa vi ta prøver, ikke skuld til holdet, så vi skulle live etter holden. Til live etter holden skulle til dødja, men om til vi andan om deg at gjør likases, skulle til livet. Og Galaterbrev 5:16 leser vi, jeg sier, liv i andan så fullt for at det ikke gjør holdsens. Til vi holder andan at vi være mer høyle. Til vi holder andan at vi vinner iver gjørnt holdsens. Til vi holder andan at du vinner iver til trobløygen at bruke penger. Vi er at ha en troen at jeg slipper å ballast. Vi er en troen at baktale. Det er bare å holde anden så kan se at det er uverlig frelse fra det som tenker noen. Og hvordan slipper å holde anden å se at det er frelse fra det som tenker noen? Jo, vet du lever i årene. Vet du rønser til i årene. Og Johannes sier, leser vi et færre halkete sannløkene til årtukt er sannløkje. Og til håret er Griskon halkete mesje rønsa deg. Rønsa deg i sannløkene til noen årtukt er sannløkje. Kunne man sett i stedet for. Rønsa deg i sannløkene noen årtukt er sannløkje. Så gjør det. Og jeg spør noen 5. La dem bare bli opp. 26. Leser for han kunne halka til og rønse henne ved vattenbæren i årene. Guds år er et vattenbær for okkar andalige liv. Guds år rønser okkar sinne. Guds år åpenberer oss til det skitter i okkar liv. Og hele anden brukar året og gjør året livande for oss så at vi suttja hese tingene og til hele anden som kommer inn og rønser dette skittna ur okkar liv. Og samstundes så fyller han oss øsne vi styrke
at gjøre hestingene, at liva etter årene. I Esbraunen 3:16 leser vi det. At han etter rydde dømer døder som skal gjøre til at hit vi anda herrens styrkjast vi kraft innmørste mennesker tykker. Det er anden som gjør oss styrkna at lette syndene. Det er anden som gjør oss styrkna at halda ut til endan. Det er anden. Vi har bruk for fytling holde andans i okkar liv. Som jeg har sagt, så er det nekve matar at fytla okkon av andan, år i åkt. Og et anna som han øsne giv i okkon, som tryggvanderer til tungetala. Til en rørskaper som gode giv i okkon. Til en verre er det ofte en blodløs strussjøvne med den tryggvande mennesker. Men måtte det ikke være så. Måtte det ikke være strussjøvne med den tryggvande mennesker. Til at det er faktisk en styrkjan for okkar andalige mennesker. Og til nettopp det som vi leser og i 4 Korintbrevet 14, vers 2. Det er han som taler i tungen, taler ikke for mennesken, men for gode. Ikke skiller han, jo han taler i andan og løndarmal. Men han og profeterer taler mennesker til oppbygging og amen og trost. Han luster nå som taler i tungen, oppbygger seg sjølva, men han og profeterer oppbygger samkomna. Ta vid be i tungen, så oppbygger vi dere antallet liv. Og ta at oppbygger av kriskon, det er det samme som de brukte til at de lea i murer, at de lødde murer opp, de oppbygde murene. Det er det som gjør at vi be i tungen. Ta oppbygger vi antallet verremurer for dere liv. Vi får antallet muskler vi å be i tungen. Og tog er det områdende at vi som tryggvande vi bruker seg gavna. Og hvis du ikke hever til gavna, at du forfatter igjen. Det er Guds ord lærer til at han som tror etter nøye gavna, han skal få det. Hvis du leder til døypa eller andan, så skal du få hese nøye gavna. Og han er fantastisk. Jeg har mengan haft, det er ikke haft det så godt, det har haft det tungt, det har strust. Og så har jeg sett meg 4 årskvæt. Holde han til, hjelp meg nå. Så jeg har byrja at tåsa, be i tungen, og et andalig mal, landamal, som ikke menneska skiler, og som hin øndi heldre skiler, til landamal mellom meg og god. Og jeg har byrja kanskje ångte 5, ångte 20 minutter, ångte 20 minutter, så jeg har oppleva bare, bam, som ångte hender i min liv, det er som et kjøkkenbrott, at hender nekka. Tog jeg at jeg vinner og sier i andaverne, min ande blir oppstyrt. Han blir oppbyggt. Tog er det områdende. Jeg vil bruke nøygene, tungtene, at be i tungen. Det er viktig. Jeg vet alle tøyene. Her som vi der. Be i tungen. Paulus sier det oss. Jeg be i tungen mer enn til alle samler. Og samkommer Korint til vi sikkert vil stå. Og han sier til at jeg blir tunge mer enn til atler. Det vil si at Paulus, han er veldig en alvorlig tungtaler. Han er blir rettelig ned ved tungen. Han sa liv er opp til han er blir, så han blir ned ved tungen. For at oppbygge sitt antall liv. Hvordan jeg bruker til tungtalene til livet? Hvordan jeg blir til tungen daglig? Eller blir du i røver? I tungen. Det er viktig at vi gjør bruk av gavnen som god har vi givet i oss. Hvis du har tungtalene, så er det helt utrolig områdende at du gjør snursligere enn. At du bruker henne. Du bruker henne daglig, og du bruker henne nekv daglig. Til at du kører bil. Til at du ganger der og spaserer, til at du renner. Hver så du ennerst. At du taler. Byr tungen, kvitt at du oppbygger ditt andal liv. Du styrker ditt andal liv. Du menner ditt andal liv. Halleluja. Og Judas brevnen, 8 leser vi.
men tid älskar uppbygge tyckon och hela tycktyckare bygge och i hela andan. Jag tycker vi har talan berg om vanliga bön och bönandans. Alltså tungetalna. Vi uppbygger att det här att år att vi uppbygger oss. Vi uppbygger oss i styrke. Vi uppbygger oss i kraft. Bruka tungetalna och bruka den nekv. Så det kommer att styrka till ett andaliga liv. Halleluja. Hålla anten till områden där vi får han in i våra samkommer. Ja, han är här. Han bor ju i där. Men vi tar bruk för det att vara fyllt av. Vi tar bruk för det att få fyllning hålla andans in i våra liv. Vi tar bruk för kvann till att bli fyllt av hålla andan. Vi tar bruk för det att hålla anden slipper ta mer iver i våra liv. Jeg har bruk for det. Jeg har bruk for det kvann det. Kvann det. Har vi og be god om å fylle mot liv som anda. Tog at jeg vet at her vi ikke fytling har jeg andan som i min liv så vi min bådskap og min tjenest ikke effektiv. Vi tar bruk for kraft har jeg andans og øker samkommen. Øker lovsang. Ökar talen och ökar bönen. Det är viktigt att vi pratar året vid kraft och andans. Ej mycket tycker under väldigt han Guds läsa vet. Så ska han sätta tycker högt. Och för att det heter ej mycket att det tåra säga God inte är men du. God vi ska tu i mig. Hjälp du mig ur min troblägg. Jag minns väl hos när vi prövade att lägga röjt. Jag har fortalt dessa sövna tusfärna för att förtälla en tusen ena för nu kvart. Jag röjt. Och jag prövar så ofta att lägga av. Nu ska det vara. Nu ska det lägga av röjt. Och så prövar jag. Check och när vi kan. Blir jag lujas nu. Jag svärdar världen. Nu får jag klar. Men så knappt jag. Ofta det är färre badansk. Så ner och hjärt. Och så jag tog så att pröva. Och jag prövade. Men jag knäade inte. Men så fann jag till att jag mäknade inte i mig själv. Så var det onkel klockan som ringde till hötten och jag med god vurs med att jag att det håller anden som man släpper att viska råd. Det håller anden som man släpper ta i ut ett liv. Lägg hesa byrna ivra mer. Så ska jag vid kraft hålla andans lösa det från Jesus. Och minns ofta när jag går så ring hej var fördömning för jag för när att jag rökte en cigarett. Jag följde mig så öligt illa. Tog jag att nu helt det att god var realligt över med. Nu är mycket standard i en Guds. Du är just detta förfärliga ting. Men så lär du god med oss inte att råa. Självt om du har en av vajklagan till livet så älskar jag det. Självt om du ströjs vi röjtja lägger jag röjtja och du vill det kanske också så måste jag att du att jag älskar det lika. Och jag blir färdig till vad ska jag han god han älskar mig. Han älskar mig självt om jag har en troblag om min liv. Och medan jag rökte så började jag snart huxa Örvis Arn huxa nu till dumme hundar och till en vanlig patta. Realtors usalig. Jag kan nu öjna för att rätt. Öjna för att rätt klarar du inte att lägga av röjtja. Så huxa jag ta i rökt. Men spyr jag höll anten skapa med när jag går i mig. Han skapade mig vurst med vad skvätt. God älskade. Självt om du har en troblag. Och jag börjar säga det vinn. Vad ska jag göra? Men rakt. God älskade. Och börjar jag få en tankegång av väck. Och börjar fokusera på kärleka kryssar. Jag börjar fokusera på Guds fyrtjövning för mig.
og ta løste når jeg går i min liv. Knapplega så får horen vekk til sigaretter. Fullstendig. Utan er det i høve struttest. Hvor tog er det i hjerteie og i mine sinne. Med fralse og i krysse. I hjerteie medan og i mine tropløyga at God elskar meg. At God er gau meg. Og God kommer hjelpa meg på sures tropløyga. Medan jeg var mitt i tropløyga sier stingen. Og Arne visste jeg så var løst fra tropløyga. Hvor tog jeg at jeg leida av Kristus. Eller at hele andan virka i min liv. Og jeg var løst fra det. Det er så løs vi var løst fra ting. Ofte han er så halda mennesker der at hele anden han er han som stendt vi hinn og tjukka pøytjefingren. Og pøykar nere mennesker da vi det gjørst og forskrøft. Det er han som gjør åkken disse forferdelige rinke samviskene at vårt. Til dumme hunder, ja. Hva gjør du nå? Nå måste du gjøre tutsi armbøringar for jeg sutja vel at det er egen gods. Så suksa vi som mennesker ofte. Gjør du ikke det? Jeg gjør det så prøvfall. Så jeg er ganske mer menneskeligere enn du. Men tid er ikke hele anden, til sjåles hele anden viskar. Ja, hele anden viser okken feiler i okkar liv til gjør han. Men han stender ikke ved sånn stora tjukka pøykjefingeren og pøykar etter okken. Minnes jeg wrestling og søtter sånn her. Han stender ikke ved sånn fingre og pøykar etter okken. Ta vi gjør okkskaft. Til en dumme jonter. Til å vanlig. Til ikke hele anden, nei. Hele anden, ta vi gjør en feil, så mindre hele okken anden. Han sier, Røa, han har ikke rett at jeg gjør det. Men jeg er Røa. Jeg elsker det. Færen elsker det. Kom, nu skal jeg hjelpe deg opp av dere føtter. Og han teker dere opp, røyser dere opp. Han minner dere hver vi der i krysset. Han minner dere av vi der fyrtjen for dere synder. Og han sier, kom, let dere røysast og let dere genga. Og Røa, så tar han via. Røa, kan jeg ikke slippe å hjelpe deg ur det som trobladene? Jeg vil så gjerne. Så jeg finner ikke løyve til dette her til Kristus. Han har lært seg et løyve for det. Kan jeg ikke la meg helt til gjøre det? La meg helt til slippe å løse det fra trobladene som du hever å baktale. La meg slippe å løse det fra trobladene at øse det. La meg hjelpe deg ur trobladene at du bruker sin egen tøy til spittles. La meg. Og så viskar jeg noen. Du hattir og andre, så les han viskar. Og vi skal lade det, og vi vil bare sett mer og mer og mer ved frals. Vi vil bare fria mer og mer og mer. Da vi lærer at djeva okkar tropløkker til høyre andan. Jeg lærer okkar at kvila og høyre andan. Amen. Det viskar reellig trøyt. Er det trøyt? Ha? Ønsken tåra nikka. Jeg håper det finnes noen brosjurer i kveld. Jeg håper at det finnes noen hoksom. Jeg har vært vorlig, jeg kan skal være løse strenger til tøyer, men du må minnes til det. At Gud elsker det. Han elsker det så helt utrolig han ikke. Og han ikke det beste for ditt liv. Og Gud vet at det beste for ditt liv til det at du blir fyllt ved hans anda. Du blir spart fra sin egen trobløygan. Du blir spart fra sin egen kjæl og ting. Gud elsker det. Han er trolig god ut. Han er ikke røret til sin, røret til hjerte, og løse til en trobløygar fire til. Ofta som mennesker så ikke vidt å løse trobløygar selv. Særlig, jeg vet det fra meg selv. At det er ikke at løse trobløygar ofte en selv. Og så tar jeg ofte en ratte fra hele andan og sier, flytter han, nu skulle vi køyre alle sin kjødder, jeg tror ikke jeg fylte jeg boi etter den her, jeg tror ikke arbeidstempen, så knaller han i tregir, og så knaller han, og så spåler vi den, og sender han det av sted. Og hva henter? Jeg fer ut av kaos. Jeg fer ut av kaos, tror jeg at jeg tok iver. Jeg er ikke tog å boi etter andan. Jeg er ikke tog å boi etter god.
Hva sier Guds ord? Jo, Guds ord sier vi sier at han som tror, han hever ikke skumt. Hvordan ofte han leser vi det ikke som om boie etter herren, boie etter herren, boie etter god, boie, og let han gjøre verste ut i en løyve. Stekka av ut i en løyve og let holde andan løysa til ut i en tropløygen som du hever. Ferien elsker det. Han ønsker å fylle til ved sin kraft. Lät det fylla och ländan. Jag skulle bara till ändan. Bara tjockra hötten till löten. Lät oss färra framför Ashan Gods. Stå till framför Ashan Gods. Hick in i dig själva. Spyr till själva. Det filter av glädje? Det filter av frie? Det nøkter med mitt liv? Har vi en antal jag tror om min liv att vinna människor för gode? Har vi en antal jag tror att läsa Guds ord? Det ett ikke i min liv att tjäna gode? Hvis du hever dette, ikke hever disse tingene til livet, så det tog at du har bruk for å være filter i andan. Så det tog at du har bruk for å være filter, eller filter av god. Hvis du føler at den er ofrine til livet, så det tog at du har bruk for å fylle av andans. Så får jeg bare be til her som du sitter i kveld, att be en bön till Gud. För låta det vara stilt en liten löte. Och ta sig vid Gud. Inte sitta och huxa om allt annat. Fokusera om Kristus nu. Fokusera om att vara fyllt i hela andan. Och inte förstyra människor som sitter och synar där. Du kanske att du får en människa att få ett kökkenbrott rent andaliga sig. Håller jag inte i bilen om att man måste flytta till mittelmacher ikväll. Håller jag inte i bilen om att man måste röra och här. Löjver ikväll. Håller jag inte mot inte att det är människorna som sitter här inne ikväll för. Det är fyllt för kraft. Fjärde landet så efter sucha ett land inte landet så sucha efter samkommer som är fyllt där vid kraft till tjänst. Fjärde landet efter att unga män, unga kvinnor är fyllt där vi har en långstliga tjänat här. Så bränna för det. Som är villiga att offra och läta sitt liv för det. Har jag inte vet att det är bara till som för dessa troarna och jag. Har jag inte fyrt med att jag som människan har glömt det i min liv. Jag har glömt det i min liv. Jag har glömt att du är vid mina liv. Allt du är som är. Hjälp mig att vara mer upptidsenat här. Har jag inte. Färger ber mig att du bara måste uppenbara versk andas mer och själva liv. Jag vill komma skilja hända löndardom, hända djupa löndardom. Så vi kommer leva ett arbetsliv. Så vi kommer huxa arbets. Jag vill komma tåsa arbets. Jag vill komma för och arbets. Det är så trögt av gåon talon, det är så trögt av gåon samfälle. Ja, det är gott att säga själv färg, men inte att med punkt är till Jesus Kristus. Och det är bara till hålla ande som uppenbarar Kristus. Det är bara till hålla ande som uppenbarar krossen.
Kom til vi til en fytling i våra samkommer. Kom til vi til en fytling i våra liv. Kom färger öppna himmelen. Fytlockon vid kraft. Fytlockon vid långslu och en inte att leva ett örvis liv. Att leva ett ombrott liv. Så vi kommer nå att det förtappte människorna. Så vi kommer nå att det människorna som har bruk för det här. Skap to och i åkon och nej. För de förtappte människorna har det inte. Skap en oro i åkara liv. Att nå och hjälpa människorna. Hjälp du åkon att älska som du älskar er. Hvis du sitter vid en troplöka i kvället till en liv, lägg han så framför hela andan nu. Vi får inte bjöa fram i kvället. Hvis du inte tar sig av mätarna eller någon annan till en troplöka till en liv, kom så en till det. Men det är färdigt, fälla. Hvis du häver en troplöka till en liv, du börjar vid lägg han så framför god. Och minst till sjalt om du hever enda troplögan till en liv så älskar god till för det. Glöm ånga det här. Lät oss så nu bara. Hvis du hever också strujas vi. Lägg det framför god. Och be god hjälpa dig. Och be god lösa det. Och han kommer att lösa det. Det är helt säkert. Färger bidje för de människorna som är som sinne nu har lagt och framför det. Och i Jesu namn färger. Så bidje om att du måste lösa troblökar in i er kvöld. Så bidje om att du måste sätta människor i fralse in i er kvöld fra så troblökar. Har det andra det bäst du som kan sätta och verklig fralse in i er liv. Människor som inte har gått kjolspil av färger, ger ut av en gått kjolspil av. Människor som driast vid troplögon, som pornografifärger, är bett om att du måste lösa troplögarna i kvöld i Jesu namn. Hvis det är någon som inte att här var en större långsel och troan att leva i åren in i kvällt så ber jag om att du mäkta vi kommande vi har en andlig troan att leva i åren att läsa år i Jesu namn. God färg. Hvis du har sjuk in i kvällt. Hvis du har någon sjukdom hvis det er fysiskt eller psykiskt, så ber jeg om at jeg liker til at hånden at jeg steg. Så det er hele anden som grøy til tjøkken verskrossens. Tjøkken blå. Kan du hele anden groa. Så legg to håndene til steg som plaver til. Og hvis du hever psykisk sår, hvis du er psykisk tropløyger, så legg du en hånd av denne brink. Så får vi fälla, vi trygg att stå framför Arsjön Guds. Till Guds år läser vi att han inte grua till sånt och brottna, till som är vöjk. Han inte grua till som är fysisk sjuk. Jag såg inte människor sitta och små tottlas med att vi stannar framför Arsjön Guds. Och det är inte vira Guds år tid. Det är inte vira hela ändan. Vi må lära oss när vira hela ändan. Att jag har varit löta som vi är nu. Oj. Då är för att be att det och tycker att sitta frihållig. Och vira hinner människorna.
Vi har bruk for å ha respekt for alle andre. Vi har bruk for å ha respekt for god. Og det er det som tog jeg veldig suttje som jeg var respektløs for god. Det knuser mot hjertet. Det fyller mot hjertet suttje. Han vet i ferden så lekta løy god samkommer. Han vet ikke doa. Han vira i livande god. Han vet ikke doa å vira til mennesker ikke å få som tropløkker på plass. Det kan skal tog at jeg er for lite fyllt i hele andan. Men god fyller mot lov i hele andan. Så det er sjuker, lekt håndene til stedet, psykisk, fysisk. Og i Jesu navn så blir det fire god til personen som har lagt kanskje sin hånd av sjukste. To god feir er mentra grua. To god feir er mester av grua fysisk og psykisk. Takk for det. Og i Jesu navn så er ikke bygget vi grøying over sjukdom i kveld. Og i Jesu navn. Og i Jesu navn. Halleluja. Takk og feir at du grøyer enn i det. Takk for at du bytter veik mennesker som er veik sykes opp. Halleluja, vi elsker deg, Jesus, for det. Vi takker deg for det. Jeg krossens kraft, hun visker øysen inn i her i kveld. Og i Jesu navn. Vær krøtter. Vær krøtt. I Jesu navn. Amen. Hvis du jeg vet at alle har haft møtt lunsj, men jeg kjenner bare meg at hvis du ikke har brukt mal andans lunsj, at du kanskje steger opp av hessen øyne. Du varst vel om du steger opp av hessen øyne. Du varst hvordan jeg selv til bruker det daglig. Jeg får be til om nå at du måste bodja til for god. At du måste bodja til tøver og be god om å skapa enda langslen at enda be nødjen vi er be i andan. At be nødjen at be i tungen. Så det er det sørste som vi får at be for kveld, at vi får be opp i her for kveld, at god til som ikke at vi har mer filter av oss ned, at be mer i andan. At be nødjen vi er sånn. Og hvis du ikke erst hever tungtallene, så får jeg be at jeg kommer fram her at denne møte. Jeg skal stande her i boja. I boja en løte. Og hvis du hever ikke å være filter i andan og få tungtallet, så kom fram her. Og vi skal lette hånd av det, og du skal få disse gavene. Så skal vi slippe å være filter i alle andan. Og slippe å komme tål, så er nødje tungen landamal for Gud. Men alt det som vet at de tar tungtallene, men det har ikke brukt henne i lenge tog. Og at de ikke bruker henne for lite. Bøk høtt ut nå for Asien Guds. Og sier vi god og be god. Og man ber vi nødjen. Jeg ber nødjen ved Jesus. At tungetalen skal være pastor til en liv. Og til som ber tungetalen at du lærer å be mer i tungen. Hold deg an til. Takk derfor for alle menneskene som bodger sitt høyre for Asjantun. Rett og så god. Vi ber om at du som har fytlet menneskene. Vi kraft. Jeg ber om at du måste minne deg av hold deg an til. Jeg ber tungen. At du bare iveteker til å liv. Så tungetalen
kommer att vara en faste totter utav det dagliga dag. Att de leva i bönandans. Att bönandans flöjmer ut. Måtte vi öll rättvis och god. Leva mer i hesson gave som du giv okon. Att det måtte være en større pastor i okkar andal av liv. Så vi oppbyggast og gjerast til menn og gjerast til kvinner som standa stersk og tunne rujt. Takk for dessa gavna som du giv okon. Takk for at du giv okon måløygan at vi på henda matan kunne bygge opp okkar andal av liv. Takk Jesus Kristus. Det er så godt at kunne bare legge alt framfor det. Det minste tingen og det største tingen. Takk for at jeg vil ha henda måløygan. Takk for at jeg vil kunne være sammen her i kveld. Og lusta etter til Norge, etter som du har sagt vi. Og fem mot ikke at en langsel etter fytling andans må veksa i liven okkar. Og i liven og nesten fantastiske mennesker som sier til her i kveld. Heiland. Fyll til okkom. Skap en langsel. I Jesu navn. Amen. Så jeg takker for det. At tid vi lust etter. Klokkan nekv. Hvis det negar som hever också som är hoa tåsa om så är det välkomna tåsa att jag vill gärna be för det här och hjälpa där hvis jag kan hjälpa där vi krafthålla antans halleluja vi krafthålla antans det hvis du kör tungt tala kom låt mig släppa be sen låt också släppa be sen där hvis du är sjuker behöver också som du vill ut vi kom äntligen så för jag tackar för kväll och tack för att du kunde vara här och Herren var sikken till kom og minst kom spyr til dagliga hver jeg holder anden i min liv og sier vi holder anden fyll med vi kraft fyll med vi liv liv og jessen åren så kommer du at sutja hvordan du vil filter hvordan du kan bli røntsaver og hvordan holder anden kan viske vi sånne kraft i kjøkken til ditt liv halleluja. Så takk for i kveld. Håper det finnes jo også prøver. Takk for. Takk for det. Han var veldig godt. Jeg gjør en klapp. Vis med ord. Amen. Det viser ante. Ja, men jeg får takke for kveld. Takk for at jeg har vært hos om. Minns til at livet må i andan. Nå det altså kaffe. Så endelig kommer fram til, hvis du kommer oss en friallig inn her, kanskje færre som spekler ut, så vel du visst han, hvis noe ångsjon fremme, skal jeg ta med ødeløsning at det er frialt. Så kaffe i kafeteriene, og takk for kveld.